Ho, ho, ho! Riktig god jul fra julenissen i Hokksund. Så nå filmer jeg meg. Og nisseklær og alt mulig. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Ho, ho, ho! Riktig god jul! Ja, da filmer jeg julenissen, så da får dere kose dere med denne videoen her. Riktig god jul! I dag er det 13. desember, 11 dager igjen til det er jul. Så, riktig god jul alle sammen. Ho, ho, ho! Juhu!